Ja, blant de mange tingene vi har hos oss jo en kjempeflott bok med kilder til Strilekrigens historie. Så i dag hadde jeg tenkt å fortelle en historie fra Strilekrigens tid. En veldig tragisk historie. I dag det historien om bergensere Joachim de Lange vi skal ta. En forferdelig tragisk historie, men den så tragisk at den nesten blir morsom. Joachim de Lange deltok under Strilekrigen i 1765 og ble fengslet og døde i fengselet. Og historien rundt han det jeg har lyst til å fortelle litt om i dag. Strilekrigen, sier du. Ja, hva det? Strilekrigen var et stort skatteopprør i Bergen i april 1765. Strilene kom til byen og blandet seg med bergensere, og sammen så protesterte de mot den store ekstraskatten som ble krevd inn. Ekstraskatten var veldig problematisk, for samtidig som kongen innførte en stor ekstraskatt, så var det en veldig dårlige tider med problemer med fiske og problemer med jordbruket. Så folk var fortvilet og gjorde opprør mot denne skatten. Og det midt under dette opprøret vi nå på en måte kommer inn. Joachim de Lange var en meget rik bergensarving som hadde kjøpt seg et gårdsbruk ute på Flatøy i Nordhordland. Dette gjorde han i 1764. I april 1765, noen dager før opprøret, så kom han til Bergen for å ordne med arveoppgjør etter sin far. Han hadde arvet en kjempestor summe penger. Jeg tror det var snakk om nærmere 14 000 riksdaler. Men mens han i byen, så treffer han gamle venner og havner på en heidundrende rangel. Hans tante forteller så greit om dette. Joachim hadde truffet en del unge mennesker, hans pårørende og bekjente, og havnet da i sterk beruselse på byen. Og mens han da, det som på godt bergensk vi kan kalle for stormfylla, på stormfylla, så treffer han sine nye naboer på Flatøy. Disse nye naboene, fattige småbønder, de ser jo litt opp til denne bygutten, som de vet bedre folks familie. Og de får han med på dette opprøret. Og en meget beruset Joachim de Lange løper gjennom byen og med å banke opp fogden, han som krever inn pengene i Nordhordland, Oluf Bilsø, og deltar i en rekke viderverdigheter i byen. Noen dager etterpå reiser han hjem, sannsynligvis med verdens største kuppelhue. Og så kunne jo historien vært over. Men Joachim de Lange var jo bergenser, og alle visste jo hvem han var. Så han ble da en av de første som man fant ut man måtte arrestere etter oppløpet. Så sagt så gjort. Man sender ut en stor ekspedisjon for å arrestere han. Nærmere 20 mann med, ledet av Abraham Schultz, som så vidt jeg husker rådmann i byen. De kommer ut på Flatøy, der blir de liggende under et veldig dårlig vær. De sender en mann ut for å spionere, for å se på gårdsbruket at alt stille. Han kommer tilbake, og de da arresterer han. Joachim de Lange forteller jo selv om denne arrestasjonen i en klage. For det at han jo ikke verre på den etter han arrestert, så klager han til myndighetene for den brutale behandlingen han blitt utsatt for. Jeg skal lese et sitat. Joachim de Lange forteller at han ble pågrepet av et korporalskap soldater med bajonetter på flintene, altså flintbørsene, og jeg ble taget av min seng på Flatøyen og til Bergen innbrakt. Og her ble jeg ute i en mørk kjeller under rådstuen hensatt. Ja, Joachim de Lange ble sittende i rådstuekjelleren jeg tror det var 3,5 måneders tid under svært kummerlige forhold. Han
var underlagt harde forhør, for man trodde kanskje at han kjente andre som hadde vært med i strilekrigen. Kanskje han til og med visste hvem som hadde vært med å organisere det. Ja, noen steder så står det også at han ble torturert. I hvert fall så sier han selv at han var utsatt for et sånt hardt forhør at han ville tilstått hva som helst til slutt. Og det jo det som blir sagt under rettssaken også, at det bare at han ble tvunget til tilståelsen gjør at han fremstår så skyldig. Det var en kjent sak at Jokum det Lange hadde en stor formue, og det også grunnen til at alle utgiftene i forbindelse med strilekrigen ble faktisk tatt fra hans beslaglagte formue. Ja, selvfølgelig inkludert hans egen rettssak. Og Lange sin formue var nok også årsaken til at alle lovens voktere, eller de som hadde vært med på arrestasjonen, de som hadde vært med å fengsle han, da kom med sine krav til Jokum det Lange for å tyne han for litt penger, for å si det på godt bergensk. For eksempel Schultz, som ledet arrestasjonen, krevde hele 19 riksdaler for sin jobb. I regningen var det spesifisert utgifter til båtleie, til 12 soldater, en underoffiser, 2 fløttmenn og 4 vektere. Hovedposten var likevel til Schultz selv. Han skulle ha 12 av disse 19 riksdalerne for min umake og travalje under den sterke stormen. Altså, han mener at været var så dårlig at han måtte ha ekstra betalt for dette. Ja, og også andre kom da med sine krav. Politibetjent Leonard Dahlgren mente at han kunne omkommet under arrestasjonen, så vi var inne på det var dårlig vær, og hevder at han led meget ondt denne natt på grunn av stormen. Og han ber derfor om at han må få 5 riksdaler for denne sin umake, som han sier. Vekteren Louis Dam var også med under samme arrestasjonen, og han krever hele 10 riksdaler for å ha vært med på denne. Ja, ikke nok med at de som var med på arrestasjonen skulle ha sine penger, men også de som hadde hatt han i arrest. Byens arrestforvalter, eller vaktmester som det ble kalt, Johan Becker, ville gjerne ha 32 riksdaler i betaling, fordi at Lange ble sittende 21 uker i rådstuekjelleren. Arrestforvalteren mente nemlig at Lange hadde gitt han en ukentlig utgift på 1 riksdaler og 3 mark for ekstraordinær forpleining, som han sier det så greit. Hvor mye penger dette egentlig? Ja, kanskje mindre i byen enn på landet, for på landet var 1 riksdaler kanskje det en tjener ville ha i årslønn. Og så kommer selvfølgelig kostel og ski og klær og sånn utenom. Men poenget at en riksdaler var ingen liten, det var en ganske betydelig sum da. Vel, og disse forholdene som han satt i under arresten, de var jo ikke akkurat det jeg ville kalle særlig gode de heller. Det var jo dystre celler Jokum satt i der i rådstuekjelleren. Jeg har hørt om at det et sted hvor man regnet med et svinn på 1700-tallet på 1 til 2 personer i året. Altså folk døde rett og slett av å sitte der. Du leser om at det uttøy, folk kommer ikke ut og får luftet seg. En øyenvitneskildring forteller at det var ikke sånn at man luftet fangene, de kunne sitte der måned etter måned i mørket. Og kloakk og sånn, det ble bare skuffet bort i en krok. En av kildene forteller at man satt i et hull innelukket i stank og mørke, i kvalme, uten lys, uten varme og uten vederkvegelse. Så svært kummerlige forhold. Men til slutt så blir det jo en rettssak ut av dette her. Og rettssaken mot Jokum det Lange, og sammen med han så det 3 andre som blir tiltalt som hovedmenn bak opprøret. De blir innviklet og foregår i flere år. Og alle sammen sitter innesperret under disse rettssakene. De fleste blir jo da sittende ute på Bergenhus, hvor man
gjenoppliver slaveri i dette året. Joakim de Lange blir siktet for å ha vært med å slepe fogden Olof Bilse gjennom gatene og banke han opp, og si at han en hund som skal kastes på sjøen, eller slå i hel den hunden og kaste den på sjøen, skal han ha oppfordret folk til å gjøre. For disse forbrytelsene blir Joakim de Lange først dømt til livsvarig fengsel, og siden så blir han dømt til døden. Han blir aldri henrettet, og saken verserer fremdeles i rettssystemet og kommer til kongen. Og kongen på sin side da, han benåder de 4 til livsvarig fengsel, og en av de slipper fri, for det viser seg at han på en måte bare har skrytt på seg og vært med, og har ikke vært med i det hele tatt under rettssaken. Men før kongen får benådet de, så Joakim de Lange død i fengselet. Så hans liv, han fikk et kort liv med en tragisk slutt. Alt sammen fordi at han har havnet på fylla. Men et morsomt ettermæle, eller en morsom forlengelse her. Joakim de Lange, han satt i fengselet, og han var forlovet. Under forlovelsen, under fengselsoppholdet, så kan det jo ikke ha vært bare veldig strenge forhold. For det at i løpet av denne tiden så har han klart å gjøre sin forlovede gravid. Anna Katarina Hellmann blir gravid og føder en datter. Og man kan følge Joakim de Lange sin familie gjennom årtiene i arkivene. Datteren til Joakim de Lange får igjen en sønn. Denne sønnen, som så vidt jeg husker, også heter Joakim blir sjøkaptein, og dør på sjøen som et par og 20 år gammel. Vi ser disse stakkarene, de får ikke et langt liv. Men han også rekker å få en arving, en Lennart. Denne Lennart, han havner jo i god Joakim de Lange-tradisjon, også i fengselet. Men han havner i fengselet på grunn av at han er mormoner. Så han utvandrer da til statene, fordi at det var lettere å være mormoner i USA enn det var å være i Norge, og får da en tallrik etterslekt. Og når jeg leser litt om Joakim de Lange sin familie, så finner du også ut at han hadde faktisk etterkommere, og flere av de man har lest om de kommer tilbake til Bergen blant annet, og er misjonærer for mormonerne. Så kanskje du har hilst på en etterkommer av Joakim de Lange som har vært på gaten der og prøvd å frelse deg.